Hetta Mikael. Mikael så trøtter av disse evintalige jabbanene hjertemål. Luttler ljøsareir pakkar som henger en luttlom jólakalendera. Og til videre vel hvordan politikker fungerar. Folk vil ha valgt inn, og ta vil ha hjertemål glemt og slept av gulv under sønnsjena. Vi syner av underbuksen og vi syner av samgångeskjellen. Et lite ljøsarett hjerte som et vellevne ena for heie. Politikere skulle ikke ha hjertemål. Der skulle ha talent. Der skulle du at manøvrere, søke feiler, og ja, for at se det som det fiksa lorste. Og til du, Mikael, til hever han prekva flere ferier. Men han dår ikke alt. Han ikke politiker igjen, og han hever ikke garvet til huskott hvordan pengene skulle brukast. Ein samgånga hever bruk for nekvån spennende folk om vi visjonen og genialen dreimon. Det en samgånga bruk for det. Det tror ikke vi tøyslærne. Men det var så sannelig eisne bruk for en som dår at effektivisere og kalla en speka for en speka. Og det du, Mikael. Han eier 6 spekar i garasjene. Aksel, Høgtene, Jørgen og alt de skulle nok komme inn. Lukka mykje hva du veler. Men det som vi var bruk for at hesen med avren, eisne kommer inn. Tøyen at prøva effektiv. Plassererne effektivt av Mikael. Han hever bruk for det nu. Tøy alt kan effektiviserast. Og det sier Mikael.